skal følge litt opp eller, på det du sier i disse boken her. Men først så vil jeg bare si at noen gang må vi være oppmerksom på Håkon Jonsen fra Hamar. Det var egentlig, selv om det ser ut som en værvarsel, så var det, jeg snakker jo ikke om klima. Vi snakker jo om disse øvre endene av det man kan forvente, som er som, fordi det er typisk at det blir noen ekstremt mange dager, og ekstremt mange dager, det er det var liksom det som, hvordan det, den endrer seg, den øvre grensen har endret seg, eller vil endre seg der, i fremtiden. Og nå skal vi gå videre til til konsekvenser da, det jeg snakket litt også om. Jeg viser bare hva som har skjedd. Og det gir også litt peking på hva vi kan forvente før og ved. Man snakker jo om togradersmålet, men jeg liker ikke det betegnes for det. Overhovedet ikke et mål for noen skrivelse. Og det jeg kaller det togradersmålet gir på en måte en der, det høres ut som det er så enkelt, liksom. Det er en del snakker om en tograders klode. Og det er mye mer, og det er mye mer alvorlig. Det er mye tyngre enn det vi tenkte. Det er det som man tenker på vanligvis. FNs klimapanel, de mener da at, at det er en viktig punkt da, som altså det er et punkt om no return, altså hvis vi går på gardenske reiser, så er det et punkt om no return, kan vi gå tilbake. Og det er en del ting i systemet, altså jordsystemet, sånn som en iskøpe sliger ut i havet, som er vanskelig å få tilbake. Det tar alltid for at den kan gå på jorden. Og da vil det havnivå, det øker når det er faktisk er økonomisk prinsipp da. Så det, poenget er at det er å begrense målet, er å begrense den globale oppvarmingen, slik at vi både stiger 2 grader. Fordi over 2 grader så kommer vi i et helt nytt regime, altså det er mange ting vi ikke har forutsett. Vi vil forvente mange overraskninger uansett. Så vi har ikke så lang tid til å endre den kursen. Hvis vi fortsetter som før, så vil konsentrasjonen av drivhusgasser, det vil øke. Det er det ganske greit å forutse hvor mye det vil øke. Så her man har beregnet disse fremtidsendringene med til global vindtemperatur. Og hvis man da fortsetter som før, da, kanskje å fortsette ut til 5. til å se at temperaturen på dette året vil være 4 grader over det som var før industriell revolusjon. Men hvis vi klarer å innføre tiltak og få kuttet denne CO2, så kan vi få den ned igjen. Så det er håp også. Det som er konsekvens da, den temperaturøkningen som vi ser nå, det er mange ting vi kan ta fra. Vi har tenkt å fokusere litt på hva som skjer i nordområdene. Konsekvenser av en varmere klode. Og det er veldig mye interesse rundt spesielt sjøisen i Arktis, Grønlandsisen, hva som skjer med den. Også disse store områdene med permafrost i nordområdene, Russland, Sibir, Alaska, Kanada. Også snøen på nordlige halvkule. Bare gå litt fort gjennom noen av de hovedpunktene her. Det vi i hvert fall vet, var et innpå det i sted, at vi har veldig lite observasjoner fra arktisk generelt, men den kunnskapen vi har i dag, så den, hvis vi bruker sånn en såkalt reanalyse-data, der man på en måte baker inn all den informasjonen vi sitter på, så viser man at temperaturøkningen i Arktis er betydelig og mye større enn nordområdene ellers sammenlignet med Norge her, så at temperaturøkningen de siste 10 årene i forhold til perioden 71-2000 er cirka en grad her i Norge, mens for de varmeste, altså de områdene som har steget mest i Polhavet, ligger på en 3-4 graders temperaturøkning, for eksempel Svalbard-området. Det er som tilfeller i analyse, det har det vært og det mater innen om det har med satellittdata og mulig, derfor så kan du få et bilde av det som skjer faktisk. Så det er forskjell mellom faktiske observasjoner, her er det også litt modellresultatet sammen med, eller beregninger sammen med observasjoner, for å få tjent det bildet. Men viser du at det er 3-4 grader, ja?
Ja, allerede. Det er de siste 10 årene, 2004-2013, altså det, de røde områdene har vist at de siste 10 årene, altså temperaturen for eksempel rundt Svalbard, som er løst på Svalbard, har økt med 3-4 grader. Du vil passere 2 grader. Det er globalt som er viktig. Det er ikke det som er synlig, så skjønner du det. Ja, vi har egentlig jobbet med en Svalbard-serie som viser at den for eksempel Lønnebyen, altså av Lufthavn, der har temperaturvekning vært på 3-4 grader de siste 10 årene, og det er en av de områdene med størst temperaturvekning på kloden for tiden. Kan du bare peke på at Norge ligger på en måte opp ned øverst? Ja, Norge er her oppe, ja. Så det er litt forvirrende bygden her. Amerikansk? Ja, amerikansk bygden, Grønland her, og Alaska, Canada. Hvis vi ser litt på sjøisen, så er det veldig mye interesse rundt det om dagen, og det er veldig god satellittdata for de siste 30-40 årene. Den røde kurven her, den røde pikken med det, så viser den da når isen er på sitt minste i høsten, september. Og vi ser at det er noe veldig tydelig nedadgående trend her, at sjøisen i Nord-Norge minker hele den perioden vi har satellittdata. Det har ganske stor betydning for klima generelt i Nord-Norge. Større og større andel av områdene blir åpent hav, i stedet for en hvit flate som reflekterer lys tilbake i atmosfæren. En annen viktig komponent er i forhold til havnivå, er det som skjer på Grønland-dagen. Der er det også litt voldsomme endringer som skjer, spesielt de siste 10-15 årene har det vært en betydelig økning i det arealet som smelter oppe på grunnlandsisen. Spesielt i 2012 så var det så å si nesten hele grunnlandsisen hadde noen dager der det smelter av havet. Så er det så kaldt her oppe på 3000 meter over havet at det ikke smelter om sommeren, men de siste årene så har det vært flere år der det har smelter ganske store arealer, og det resulterer i veldig mye overflatevann oppå isen. Disse blå innsjøene her er da innsjøer som dannes av smeltevann oppå grunnlandsisen. Og det bidrar til akselerert og økt smelting av isen. Så for øyeblikket er det en voldsom akselerasjon i smeltingen av grunnlandsisen, og det bidrar da til havnivåøkningen globalt. Så det er veldig interessant å følge med nå hva som skjer videre på Grønland. Kommer det vann ned i havet og noe vis? Ja, så her er jo det som skjer at det smeltvannet her renner av ned i disse sprekkene, og voldsomme elver som går ned til bunnen av isen og renner ut i fjordene i Grønland. Så smeltvannet renner jo bort, men i tillegg så øker det også transporten av is ut mot havet, så den bredstrømmene får større fart. Så det er mer med is da, som strømmer ut mot fjordene. Men det er kanskje slik at denne kalvingen av isen ligger ikke som selve smeltingen? Ja, absolutt. Så det er mer bare for en visuell vis at jeg tror den transporten av is og akselerasjonen der man ser, den er veldig så viktig. Det er mer og mer is som transporteres ut i fjordene. Litt om permafrost også, som er et av de tingene jeg har jobbet mye med, og jeg har fått vært mitt forskningsfelt. Det er veldig store arealer av jordoverflaten som har permafrost. Cirka 1/4, eller 25% av nordlige halvkule har bakker som er frossen året rundt. Og det som skjer da, hvis den permafrosten tiner, det er at det kan frigjøre ytterligere mer CO2 og metan, som er kraftige drivhusgasser. Det er fortsatt stor usikkerhet rundt hvor raskt denne prosessen går, men hvis vi får en kraftig oppvarming varme sommeret her i Nord-Norge, så kan bidraget fra disse permafrostområdene være en faktor man må absolutt ta med bildet, som kan øke oppvarmingen der, litt med den 2-graderskronen også. Hvis man kommer over et slags vippepunkt, så kan tiningen av permafrosten føre til at det får en akselerasjon som på en måte kommer litt ut av kontroll. Så det er også et viktig poeng her. Bare vise, vi har data fra Svalbard. Jeg ser da temperaturen i et borrhull i permafrosten på Svalbard, som jeg anbefaler etablering i 1990-tallet. Tok deler av doktorgraden min på disse datene her. Og nå har vi da målt temperaturen siden 1999, fordi det er dårlig, da ser vi da at temperaturen
2005, og så videre, helt frem til i dag. Ser vi at det en betydelig temperaturøkning frem til 2013. Så per nå, så det varmen som på det litt av det parallellet til, til havområdene, at det en varmebølge nå som på vei ned i bakken, som varmer opp både bakke og hav, og hele kloden under kraftig oppvarming. Det ser vi spesielt godt i nordområdene. Så da skal vi bruke fem minutter bare på å avslutte litt om bolken her. Ja. Ja, vi har satt opp noen, bare liksom spørrende utsagn her. Så hvis vi holder på neste slide, ja. Det her med utslippskutt og reduksjon av CO2, energikilder, det jo helt sentrale elementer her. Så klart... Ja, fornybare. Ja. Det som skjer med fossile energikilder er at du tar karbon og bruker den ditt jorden eller vann i jorda også, og så flytter det til overflaten. Så det er egentlig et karbonbudsjett, fordi det er det som vokste på jorden for kanskje 70 millioner år siden, som vi nå som er fanget, og så har liksom det tatt det, så har det liksom sugt til seg det karbonet som har det, som har gitt karbonitid, for karbonitid er jo karbonet som er viktig der, oksygen er det som er sånn. Og det slipper tilbake, så det å ha et fornybar energikilde som ikke bruker det karbonet fra fossile kilder, så vil det ikke øke konsentrasjonen av atmosfæren på sånn. Jeg sa noe om bioutskilling her, og det et spørsmål som og det veldig stor usikkerhet egentlig. Altså, det veldig stor fare med å begynne å tukle med. Det mye diskusjon rundt det. Det kontroversielt. Veldig kontroversielt. Så er det alle som vet allergi og utskilling, det han betyr? Det man lager fysisk skyer, eller man kjenner ut som ro av solstolene for at det ikke kommer solen inn i jordoverflaten, og prøver andre som er sånn der triks da, men det er litt noen triks for å få det sånn til å ikke bli så sterk klimaendringer. Og da er det lenge forsøkt med værmodifisering, altså enda på været, det bør være lov i USA på 50-tallet, det er lov, fordi det alltid skjer noe gærent. Men da kommer det lenge siden, så man vet ikke det veldig vanskelig. Værmanipulerer. Ja, værmanipulerer. Man kan ikke gjøre det samme, man kan gå opp i atmosfæren, for det støv skal på en måte spre lyset. Det skjer også med vulkaner, så man kan skyde spørre lyset i styret for kalde vindbyer. Blant annet er det noe av det som kanskje Øyvist kunne ha snakket om da, 1816 var det da, hvor vi på sommer. Ja, det er litt sant, men vi avgjorde litt på vindbyen her tidlig, så det er ikke så god. Men det er også andre tiltak, det er over sko. Nå har vi mye sko, da, for det er både karbonfangst, men også man kan bruke sko til arealplanering for tilpassing også. Akkurat der kan jeg beskytte inn i det. Det som sier noe kanskje litt kontroversielt også, da. Fordi at det låge utslippsvarer, jeg så bort fra skolen, at det kom ny skog til, og det fikk et stress nytt til, og så trenger ikke det omsyn til skogen. Men jeg tror at det nye forskning har visst at dette er ikke så enkelt, fordi at det blir lagret karbon i skogbotten. Så hvis de hadde begynt å hogge gammel sko, kanskje bruke det på en biobrensje eller et eller annet slik som i og for seg er prisverdig, så taper vi karbon fra skobotten. Så det tror jeg blir en diskusjon fremover. Så ja, vi stemmer det. Hvis vi diskuterer med seere eller andre skoforskere, så er vi inne på slike ting som heter forskningsfronten på området. Men biodrivstoff har også vært kontroversielt. Hva skal man bruke til hvilken mat, og hva skal man bruke til å bruke biodrivstoff for livet? Men derfor er det mulighet. Ellers så, det man kan gjøre, altså oss personlig, altså det med tidsklemmer, det er det at man helt skal følge tilbake fra klogen, det er også bruke mye fossil energi. Jeg leste en gang i The Time Magazine om noe som heter TGIT. Thank God it's Thursday. Det kom fra Utah, en kommune i Utah. De har
tidlig av arbeidsdagen, men de jobber jo lenger hver dag. De fant ut å spare energi med altså, 10-13% energi, for det er da kunne sånn slå ting av. Hvis du vil jobbe for tid, alt, så vil det da utsøke å gå ned 50% da, det trenger til staten og som alt. Eller hvis 50% av alle setter fulle bilene med 4 personer eller 1 person, så vil det også da behovet bli mindre. Det er nok kanskje bruke mer tid på en tjenestid, altså hvis du reiser halvparten så ofte, men der du reiser med et par ferie et år som langt, var det ikke en ferie, men du kutter antall reiser. Det å bruke nærmere er veldig viktig, ikke bare lokal mat, men at man trives i nærmere, ikke noe som... Jeg synes at dette er vanvittig... Det er godt som er da vi bor, som vi sier, vi bor i verdens beste land. Det første vi gjør når vi er ferie, setter på flust, det stikker jeg veldig bra. Det er egentlig klart da. Det å bruke tiden, og tenke hva man bruker tiden på, er veldig viktig. Det å samarbeide med andre foreldre, man skal hente i barer og sånt. Alle må kjøre med, man skal organisere, tenke litt at man kan samarbeide, er veldig viktig løsning. Ja. Vi har noen slags tid, mens jeg tiden går fort. Kanskje vi skal ta det eventuelt i denne debatten etter panelet. Så skal man ha klokka halv. Så da skal jeg ikke passe rundt av det. Så vi må holde tidsskjema. Et spørsmål for dere grønne helt av. Det dere ser nå, det er at det vi gjør som forurenser mest i Norge, det er CO2-utslipp. Det er karbonutslipp. Det er mange måter som ser på personlig forbruk og den særlig veldig tydelig, altså det går til bilbruk og flyreiser og sånt. Det er noen av de to hovedkostene som er veldig fin her og veldig mye til da. Også oppvarmning og flygelsen, men det er en liten diskusjon av slags. Det er en måte for at vannkraft da, men også for det. Og så er det altså vi produserer olje, som egentlig er produserer olje, annet ting er forbruket, så er det veldig komplisert, så det er veldig vanskelig for oss. Vi kan egentlig ut av oss kunne det lite skapet, men vi har selvfølgelig et syn eller et tanke om det som skjer med mitt vitenskap, eller hva som skjer med samfunnet. Det vi også er opptatt av er klimatilpassing, som egentlig er verksdiskutert og særlig i det hele tatt, for vi har det mest feilige i det grønnsamhavet, og ikke på det hele debatten. For det er egentlig utrolig viktig, og den debatten er vi nødt til å ta. Jeg var stemmet til, så var jeg i Danmark på europeisk miljørådet, EEA, og jeg gjorde bare en fart klimatilpassing, og her har vi nesten ikke snakket om det. Så hvordan, hva gjør man for å ruste seg opp mot Norge? Vi vet ikke hvordan det skjer. Skal vi si takk?